midt på dagen. Hei og velkommen til midt på dagen. Nå det jammen meg midt på dagen, klokka 12. Og de to neste timene skal du få være med meg, Hanna Johansen, og Jon Åge Skuland her ved min side. Det skal vi, og det blir et bra program. Det blir det. Vi gleder oss. Og til deg som ikke har kommet opp, opp enda, skjerp deg litt. Ja. Nå det bare å skru på TV-en eller radioen, for vi jo på forskjellige arenaer, Jon Åge. Det vi. TV og radio, det mange som hører på radio også, faktisk. Ja, veldig kjekt å ha litt selskap i bilen, egentlig. I bilen og kanskje på kontor hvis den sitter der alene og så hører noen stå og pjatte litt og god musik. Så det mange muligheter. Men vi har jo noen vi skal pjatte med, holdt på å si. Ja, vi skal prate med mange, flere gode i dag. Så heldig å få tag i en som heter Roa Sørensen fra noe som heter Israel Next. Den kjempebra. Og så kommer en god pastor fra Froland. Han snakker ikke sånn, men han fra Froland. Og han heter Geir Willemsen. Ja, så da blir det litt prat der. Det koselig. Så skal jeg prate litt med en som heter Jobb. Ja. Vi skal få høre litt mer om Jobbs bok, hvis jeg har forstått riktig. Ja, det blir veldig kort, veldig kort, veldig kort. Ja. Det kan jo bli spennende å høre. Det er jo ofte en bok som kan være vanskelig for folk å lese, for det kan, er mye lidelse, rett og slett. Det er det, men jeg kan love at vi skal ikke gå gjennom alle 42 kapitlene veldig grunnig. Nei, men da sier vi takk for det jeg holdt på å si. Jeg har jo også noen jeg har kontaktet for en prat i dagens program, og førstemann ut Berit Sveen Horn, og hun lærer, men også barnebokforfatter. Så hun har skrevet en bokserie om Even og den levende boka. Og det var faktisk premien i forrige uke. Så nå får vi snakke med damen bak boka. Hvem den skumle forfatteren bak den boka der? Veldig grei. Og litt senere i programmet så skal vi få snakke med KrF-politiker Truls Olufsen Mehus. Og vi skal høre litt om hans synspunkt på den teaterforestillingen som hadde premiere i Hamardomen i helgen på søndag. Og da forestillingen heter Evangeliet til Jesus, himmelens dronning. Skal vi høre litt hva han syns om dette. Men konkurranse, Jon Åge. Vi har konkurranse. Det har vi. Landets beste. Landets beste. Og vi har jo klekket ut nok et spørsmål i dag. Fordi vi har jo nok en premie å dele ut. Og spørsmålet i dag lyder som følger. Hvem bedro Samson? Dommeren Samson det snakk om i Bibelen, hvem var det som bedro ham? Send svaret ditt til 2210 med navn og adresse, og så trekker vi en vinner av hva da, Jon Åge? Hva skal de få? Nå har du skrevet kodeord først. Og 2210 og MPD. Ja. Ja. Det en bok som heter Bønn og faste av Ronald Gunnarsen. Han kommer forresten tett på etterpå, tror jeg. Så vidt jeg har forstått rett etterpå programmet her. Bønn og faste, den kan du vinne og bli med i trekning klokken 13:55 i dag, cirka. Og hvis ikke du vinner, så er det jo bare å bli en skikkelig vinner og kjøpe den på Vision Webshop. Yes, så her det muligheter. Så da er det bare å bli med i konkurransen. Hvem var det som bedro Samson? Send navnet ditt og svaret, adressen og kodord MPD til 2210. Nå skal vi få litt musikk av David André Østby og Caroline Netland. Vi skal få Akta lovsang med Av og til og ved deg. Vær så god. Av til og ved deg med Akta lovsang fikk du der, og det en herlig gjeng som lovsynger Herren, som vi kan da se her. Og med det så tenker jeg at vi skal få se litt av dagens naturfilosof. Og han da en herlig fyr som lager programmer til hver sending. Så nå skal vi få det nyeste innslaget her. Vær så god. Naturfilosofen. Selvfølgelig så trives vi i sånne omgivelser. Nå det blitt kaldere, og fuglene har sluttet å synge og begynt å trekke sørover.
Og det er kjøligere å stå opp. Fiskesesongen den nærmer seg slutten. Og bladene begynner så smått å falle fra trærne. Og da kan man tenke at det er litt stusselig. Men det er det på ingen måte. Det bare varsler en helt ny sesong i naturen. Og så er det bare å sko seg og nyte skiftningene i naturen. Da er vi inne. Det er vi, vet du. Så det er så gøy å få se litt av det som skjer i naturen. Hvis man ikke har mulighet til å komme seg ut selv, så er det fint også å få det på skjermen. Og så har han alltid noen gode refleksjoner. Han har det. Så det er fint å få med seg. Vi tenkte å se litt på hva som skjer i verden i dag, og også lokalt. Og dermed så må vi jo se på avisene. Vi kan begynne med å se på Norge i dag, hvor det står at en kjent skuespiller står opp mot antisemitismen. Den kjente skuespilleren Sharon Stone publiserte en svært personlig melding på Instagram, der hun slår ned på antisemitismen i USA. Og det er klart at dette er jo noe som er levende enda i dag, Jon Åge. Du, det er økende i USA med antisemitisme. Så nå de siste årene har det vært kraftig økning i USA. Ja. Og det er egentlig litt underlig, men samtidig så har det blitt... de venstre, ofte er de venstre, ikke bare, det er også noen nasjonalister, men ofte mye venstre, er blitt såpass hard i retorikken mot Israel, at man klarer ikke å skille mellom israeler og jøde. Og da går det rett og slett utover de jødene i USA også. Hvis man er uenig med det som skjer i Israel, og vi står jo og støtter de, og vi mener at det meste de har fint, men hvis man er uenig, så går det, retorikken så hard at mange ikke klarer å skille mellom det å være etnisk jøde og være borger av Israel. Det er det, vet du. Ellers så kan vi se litt på økonomien her nord. Nordea Markets ser rentetopp på 3,25% og boligprisfall, skriver E24 her. Med en rentetopp på 3,25% neste år tror Nordea Markets at det går mot en hurtig nedkjøling i boligmarkedet. Full stopp er imidlertid lite sannsynlig. Det er klart at økonomien har jo fått seg en liten skaker nå i de tidene, når det er både prisvekst, prisoppgang på matvarer, bensin. Det er blitt så mye prisvekst at vi kaller det inflasjon. Inflasjon. Ja, det er det. Og nå var jo ikke det, nå er vel present en del, ifølge artiklen der, så det ligger vel renta nå på 1,75. Men de regner med den hopper opp til da 3,25. Ja. Og det er ganske, det er mange år siden den har vært så høy, men ja. Vi får se hvordan det går. Det kan jo hende at man må begynne å... Noen av oss eldre har opplevd det verre enn det, altså. Ja, det har jo vært veldig lav rente, i hvert fall boligrente, lånerente, mange år. Så det er klart at det er jo en tilpassning for da de nye boligeierne som ikke har vært igjennom det, og kanskje må kutte litt på da helgekosen eller andre innkjøp. Jeg har en nyhet der fra MIF. Hamas henretter 5 palestinere. 2 av de henrettede var dømt for å ha samarbeidet med Israel. Ja. Og så står det videre, og det synes jeg var fint. Norges utenriksminister fordømmer henrettelsene. Ja. Jeg var nesten overrasket over at det kom fram, men jeg synes det var fint at vi taler tydelig om hva vi er imot. Når vi er imot dødsstraff i Norge, så skal vi si det. Og her bare fordi de har samarbeidet med Israel, så ble de altså henrettet som forrædere. Ja. Det er alvorlige ting som skjer. Vi burde egentlig sette det som et krav at de skal kutte slike dommer hvis man skal støtte det, tenker jeg. Vi støtter det jo med utrolig mye penger. Ja. Nei, det er alvorlige ting. Ellers så har det vært et steinras på Fylkesvei 55, litt mer lokalt da, her. Og det er i Bøvredalen i Lom kommune, og veien er helt sperret, og det dreier seg om et mindre ras, cirka 5 meter bredt, skriver de. Og dette da ble rapportert 10:50. Så da får vi se om de får rydda opp og åpna veien igjen etter hvert. Jeg vil også nevne bare
epler som ikke, eller som ikke er så mye i Norge, men det heter verdenidag.se. Det står på svensk, men det er ganske lett leselig for oss nordmenn. Og jeg vil trekke fram, det står Roar Sørensen har skrevet et stykke der, en ny farlig generasjon terrorister. Han skal vi ha intervju med litt senere i dag. Ja, spennende. Og da snakker han sikkert litt om det. Men ellers er det mye bra på verdenidag.se. Ja. Verdt å gå og se. Og også verdt av det som, var, som ligger i fremtiden når det gjelder palestinske myndigheter og terrorisme. Det er ganske kraftige greier der. Ja. Da fikk vi se litt bredt nyhetsbildet her av noen utvalgte saker. Og nå skal vi få David André Østby og Caroline Netland med La hvert ditt hjerte før vi får en prat med barnebokforfatter Berit Sveen Horn. Supert. La hvert et hjerte. Med David André Østby og Caroline Neteland hørte du her på midt på dagen. Og vi håper at du koser deg her på formiddagen med oss. For nå har vi med oss dagens første gjest, Berit Sveen Horn. Hun er barnebokforfatter og også lærer på Bjerkeli Kristne Barneskole. Så nå skal vi få ta en prat med henne. Velkommen skal du være, Berit. Tusen takk. Og som jeg nevnte her, så har jo du skrevet noen barnebøker, serien om Even og den levende boka. Hvordan, hva var det som fikk deg til å skrive barnebok? Ja, jeg har alltid likt å skrive, og jeg har å formidle, ikke minst, det heter formidle Guds ord, formidle liv med Gud til mine barn hjemme, til elevene på skolen. Og da mine barn kom i en alder der han eldste kommenterte, så skolen sa, du mamma, nå er jeg litt lei av Hans og Kaos. Altså, jeg hadde hørt alle fortellingene før, og kunne alt. Er det ikke noe mer? Jo, det er så mye mer. Og da sa de, Bibelen er jo levende, hvordan skal jeg få formidlet det? Og føre de fra liksom, det å kunne masse fortellinger, til at dette betyr noe for mitt liv. Dette er Guds ord, du møter Gud selv. Altså, hvordan kan jeg få formidlet det? Ja. Så da... Og du nevner Guds ord her, og det er jo tydelig at det kanskje har vært en inspirasjon for deg i også denne boka. Hvordan, hva betyr Bibelen for deg? Veldig mye. Det er... Det er jo en bok som jeg alltid har vært med meg fra jeg var liten, og som jeg alltid har vært veldig glad i, og som jeg bedt Gud gjøre meg glad i når jeg ikke var det. Og den har sikkert gått både i veggen og gulvet, og hatt mye krangel både med den og Gud, men allikevel så er det, ja, i mange tøffe tak i livet også, så er, Bibelen har alltid vært gitt veldig mye styrke. Gud har talt mye til meg gjennom Bibelen, og det er veldig levende for meg selv, og det vil jeg på en måte bli. Ja, så bra. I denne bokserien, Berit, er det noe spesielt som du har ønsket å legge vekt på? Ja, jeg tok jo på en måte utgangspunkt i, det startet med denne ene ideen, altså hvordan gjøre Bibelen levende. Og så slo det meg det, ok, tenk om denne boka setter seg opp faktisk, de begynner å snakke og si hei. Det er jo nettopp det som skjer, en gutt som får en møte med en levende bok, altså denne Bibelen, og begynner å snakke. Og da vil jeg jo få fram det at det er jo, på en måte er det jo løgn, men det er jo veldig sant. Å bruke fantasi og humor på en måte som du kan si fantasi, men det er jo ikke noe sannere likevel enn at Bibelen er levende. Og det å få å kombinere at, ja, sidene ved Gud, denne gleden og storheten og styrken, og samtidig den nærheten, altså Gud snakker med oss. Altså Bibelen er jo Jesus. Jesus er Guds ord. Og det er så nært. Og så stort samtidig. Så vil jeg få det i bånd av Bibelen. Jo, den er sann, selv om dette er masse fantasi. Ja, ikke sant. Det er så fantastisk.
Og karakteren i boka, hovedkarakteren da, den har jeg forstått har blitt inspirert av noen på veldig nært hold. Kan ikke du fortelle litt om det? Jo, det er flere enn en egentlig, men altså Even er jo min sønn. Og det startet på en måte da han var på en alder der jeg liksom skrev til han på en måte. Mens hans lillesøster, Mina, er egentlig, han har en store søster som heter Mina. I boka har han en venn som heter Sindre, men han har en bror som heter Sindre. Så det er jo informasjonen og informasjonen fra de tre og elevene mine som på en måte blir fletta inn da. Men Even har jo litt vokst opp med det at det er meg, mamma. Det er meg. Ja. Har din karakter som mamma til Even i virkelig liv kanskje også satt preg på karakteren i boka også? Ja, litt kanskje. Det er litt noe sånt å ta på en måte mennesker fra det virkelige liv og bestemme litt hvordan de skal være og trekke litt til og legge litt fra. Og når det er en mor som danser i stua og en far som er ute og jogger veldig mye, så kan jeg røpe at det er litt med hva som skjer her hjemme. Ja, ikke sant? Så spennende. Og skriveprosessen da, det er jo en prosess å skrive en bok og da flere bøker. Hvordan var det for deg og fra begynnelsen til slutt, holdt på å si? Ja, det kunne jeg sagt mye om, men det var en veldig lang prosess. Og det var, altså, hvis jeg skulle, når jeg fikk den ideen, så tenkte jeg at denne ideen er så god, denne boka skal jeg gjøre ferdig, jeg skal gi den ut om jeg så må gjøre det selv. Det var det eneste jeg bestemte meg. Men jeg ante jo ikke hvordan jeg skulle gjøre det, egentlig. Så hadde jeg da gått på forfatterkurs, og for å gjøre det riktig, så tror jeg aldri det hadde blitt noe. Så jeg bare begynte. Så sikkert feil emne, men så det er blitt litt sånn i rykk og napp, og lange pauser, for det livet har vært sånn, og ja, så har det vært faktisk en prosess over 7 år, som har vist seg å være veldig god, da, at jeg har fått, jeg har blitt mye bedre kjent med Gud og Bibelen selv, gjennom den prosessen, og har vist meg ting underveis i min modning, som har gjort at jeg må gå tilbake og si at nei, det er ikke sånn det er. Det er en viktig modning. Ja. Det var en bok, egentlig. Men den ble ikke lang. Det ble liksom bare så bort etter hvert. Så da foreslår forlaget faktisk at skal vi ta del i 3? Ja. Og da tenkte jeg, det var ikke det jeg hadde tenkt. Men så kikket jeg på det, og da så jeg at her ligger det jo egentlig klart. Mm. Den er jo 3D. For å gjøre det mer tilgjengelig for barna, så var det en kjempegod idé. Og det tror jeg Gud hadde klart allerede. Det var veldig lett å dele opp. Ja, så fint da. Var det ferdig linea tilrettelagt? Ja, det tror jeg. Ja, har du fått noen tilbakemeldinger på boka da, etter at det kom ut? Ja, masse. Det er veldig, jeg suger det jo til meg. Ja. Både voksne fra hele landet som sender meg meldinger og bilder, og at de leser og sier at de blir berørt av det. De ler og de gråter, og de må lese videre. De får ikke lov å stoppe. Så det er sånn, så deilig å høre. Blir det noen flere bøker, kanskje? Det gjør det. Det gjør det. Jeg holder på. Det hender å gå litt trekt i perioder, men jeg har fått en liten spark bak av forlagssjefen nå. At, kom an. Så jeg er veldig godt i gang med neste bok, og det er noen planer om noen flere også. Så jeg får vel ikke lov å røpe for mye, men det skal ikke være veldig lenge til neste kommer. Og da blir det en oppfølger til det som skjer i denne boka. Så spennende. Hvor er det man kan få tak i denne bokserien, Berit? Den kan man. I flere steder. På hermon.no så kan man gå inn og kjøpe den. Man kan ta, ja, det er i flere kristne bokhandler og i det hele tatt bokhandler på nett. Den kan kjøpes direkte av meg også. Jeg har en forfatterside på Facebook, forfatter Berit Svenhorn. Mm. Det er et kjapt søk,
Så, det er lett tilgjengelig. Tilgjengelig. Så bra. Ja. Nei, men Berit, det var spennende å høre om din prosess og tankene bak denne bokserien. Og så får du masse lykke til I de neste bøkene som også kommer etter hvert. Tusen takk for praten. Takk skal du ha. Det var Berit Svenhorn som barnebokforfatter og også lærer på Bjerkeli kristne skole. Og hun I full gang med neste bok, så da blir det spennende å se hva som kommer videre. Nå skal vi få litt mer musikk på midt på dagen her, og nå det Phil Wickham med Battle Belongs. Da tror jeg vi faktisk avslutter den sangen, eller runder den av litt, fordi vi har fått inn en gjest her. Og jeg vet at han har en klokke som slår. Og har noen andre oppdrag også I dag. Du, velkommen Roar Sørensen inn I studio. Takk for det. Nå du I Mandal, antar jeg. Du kan sette litt andre veien. Ja. Den veien. Den veien, der har vi det. Det speilgreia, det ikke lett. Fortell litt om hva du driver med. Kort. Ja. Ja, driver jo lederorganisasjonen Israel Next, som hensikten der å se til at neste generasjon får et sunt Israel-engasjement. Så vi holder på med reiser og undervisning, mye bibelskoler og menigheter, seminarer, ungdomsmøter, ungdomsledere. Så vi forsøker å nå med et engasjement for Israel. Og det særlig rettet mot ungdom? Eller yngre. Ja, det rettet mot neste generasjon, exakt. Israel Next, så ligger I navnet at vi skal nå neste generasjon, og det jo en utfordring som ganske stor når akkurat det gjelder Israel engasjementet. Så da kan vi jo gi en oppfordring til alle de litt eldre som har noen I yngre I familien som på en måte ikke har skjønt helt Israel-greia. På israelnext.no så finnes det veldig, veldig mye fin informasjon, og på en måte en liten port. .com, unnskyld. israelnext.com. Beklager. Det var bare gammel vane som var... ja, jeg visste det var .com. Der finnes det mye bra informasjon. Jeg tok det inn I dag, for jeg leste en liten sånn, kall det en kronikk, eller krønika, som det heter på svensk, I verden I dag. Headingen der en ny farlig generasjon terrorister. Forklar, hva går det ut på? Ja, det var ikke den originale headingen, den kaller det for generasjon Z-terroristerne. Okay. Men det jo det samme sak. Altså, det en ny generasjon terrorister som oppstår nå I Judea og Samaria. Det dette jeg skriver om. Og de tilhører denne generasjonen som født rundt årtusenskiftet. Mm. Og de nye og de farligere fordi at de opererer annerledes enn de tidligere har gjort. For det første, da, bare for å ta en sak, så de opererer ofte I gjenger som har liksom planlagt visse angrep. De går til angrep veldig ofte mot israelske soldater. De ikke redde for å inngå I lange skuddkamper mot israelske soldater. Tidligere så var det liksom skyt og spring derifra. Men nå så forbereder de seg, de stiller seg opp strategisk. I tillegg så kjemper de oftest til døden. De overgir seg ikke. Og en tredje sak at de har veldig ofte mye bedre utstyr enn de hadde før. Altså de har skikkelige automatvåpen som de har fått tag på. Og den aller siste saken at de veldig mediebevisste. Så selv midt I skuddvekslinger så legger de seg selv opp da på TikTok og sosiale medier. Og blir da nasjonalhelte. Så alt dette her gjør, liksom alt som finnes rundt omkring her, gjør at det blir en kult rundt disse personene. Og det gjør at de veldig, altså de blir helter i sitt eget miljø. Og så det jo heller ingen I nettverket rundt av det vanlige nettverket, som foreldre, som myndigheter, skole og så videre heller. Sosialnettverket, som de bremser heller ikke på denne heltedyrkingen, virker det som? Nei. Nei, stort sett så gjør de jo ikke det, og det ser man jo veldig ofte når en del av disse blir drept, for de blir jo det jo I skuddvekslingen med israelske soldater. Og faktum at de siste ukene nå så har det her blitt mer og mer intenst I Judea og Samaria. Så nesten hver natt nå så det noen som blir drept I sånne skuddvekslinger. Og veldig ofte da så ser man jo mødrene, altså de glorifierer jo sine barn etterpå. Og snakker om de som helter og så videre, martyrer.
Men det som kanskje er det verste, det er jo faktisk at denne generasjonen, akkurat denne generasjonen, de har vokst opp med det palestinske selvstyret. Bare veldig kort, det palestinske selvstyret kom til 1993 gjennom den såkalte Oslo-avtalen. Og da de ble opprettet i 1993, altså årene fremover der, så bygger de opp sitt eget utdanningssystem, sin egen skole, sin egen litteratur. Og det er den litteraturen som disse terroristene nå er fostret opp på, og den er full av antisemitisme og antisionisme. Så det ser man også i bøker, hvis man bare går inn og ser og kan arabisk, så skjønner man at det her er... dette er radikal islamisme som som læres. Altså, du behøver ikke engang kunne arabisk, for det finnes en masse rapporter på det her. Det han har jo kommet opp i våre parlament i Europa, der flere og flere parlament og partier nå sier at vi bør ikke støtte det palestinske selvstyret når de, så lenge de sprer denne propagandaen i sitt skolesystem. Jeg så senest her i denne uka så et intervju med en araber i Østre Jerusalem, som også gikk under det her utdanningssystemet og fikk samme propagandaen. Og han forklarte det. Han hadde innsett at det her var feil. Det ledde jo på feil veie. Mm. Så han satt og fortalte da, men du kunne ikke liksom identifisere han, men han fortalte da hvor ille det egentlig var, og hvordan man faktisk opplæres konkret til å drepe jøder. Altså, i visse tilfeller så går det så langt. Og det er den vanlige farlige kombon av og en sammenblanding av politikk og religion som er som på en måte fyrer de opp også, vil jeg tro. Ja, det er det jo spesielt om du går til Gaza, for der har du Hamas som styrer. Og Hamas er jo en islamistisk organisasjon. Det palestinske selvstyret er jo mindre islam, muslimsk, kan man kunne si. Det er ikke fundamentalistisk islam, men det ligger hele tiden bak, så det brukes liksom imagery, altså det her bildene som finnes i islam, de brukes da om jøderne, for å beskrive jøderne da negativt. Så trykket av disse generasjon sett, er det størst fra Gaza for øyeblikket? Eller er det begge deler? Nei, deler? Faktum er at akkurat nå så er det jo størst ifra Judea Samaria. Det henger jo litt sammen med at ifra Gaza så er man har ikke store muligheter til å gjøre noen ting, fordi at det finnes et gjære over bakken og finnes en mur under bakken. Så det går ikke an å ta seg ut av Gaza inn i Israel. Og det finnes ingen israelere i Gaza. Derimot i Judea Samaria så finnes det bosettere, det finnes militære, israelske militære. Så der har de et mål. Og etter at, altså for et halvt år siden, så var det en veldig bølge av terror mot israelere i selve Israel. Da kom de fra Judea Samaria og gikk inn i Israel, fordi at det her gjæret som skal sperre for terrorister var fullt av hålet. Men siden da så har man altså tettet igjen disse hålene, og da så er det mye verre for de kom inn i selve Israel, og da angriper de i stedet bosettere og militære i Judea Samaria. Så nå er det der som det er mest intenst. Da skal jeg bare runde av med en oppfordring. En av de som kristne så kan vi be. Nummer to, skriv inn, send inn mailer til Huitfeldt, er det ikke Anniken som er utenriksminister nå? Og be også si, vet du hva, vi krever at støtten til palestinere stoppes så lenge de driver med denne vanvittige propagandaen, som er ren propaganda. Det er ikke bare at man er uenig i politikk, men det er ren spikka propaganda, oppfordring til drap og mord på sivile jøder og israelere, og det hører ikke hjemme en plass. Send inn, kjære lytter og seere, send inn mailer. Og bare for et tips, du kan bare søke på Impact. Impact har jo flere sånne her rapporter på hva finnes egentlig i disse skolebøkene, og der kan man da hente eksempler hvis man vil bruke det. Ja. La oss ikke sitte stille og bare høre, men gjøre. Da. De kan være med og skape en endring. Roar, tusen takk for du stilte opp. Nå vet jeg at du har en heftig dag, og du må sikkert bare løpe. Men takk for det. Og så minner vi folk til å se på israelnext.com og engasjere seg i alt som er rett og godt og rent, og med stor fremmodighet. Tusen takk. Takk selv. Da skal vi gå over på en sang, og den heter Find You.
med Lacroix, og den sammen med Tori Kelly synger der. Pine Dew hørte du her på midt på dagen. Og ja, her er vi jo noe, og vi har jo litt å opplyse om ja. Det er litt som skjer fremover. Særlig en ting som starter i morgen, mm-hmm. og det blir et gledelig gjensyn med Amy Lee Camp. Ja. Hun kommer til Drammen og møter på torsdag, fredag, lørdag og søndag. Søndag formiddag live, og så blir det sendt også en reprise på søndag kveld. Mm. Så det ble kjempebra. Hun er jo kjent for å være med og for bønn for syke. Så er du syk, og kjenner du noen som er syk, så ta det med og kom med forventning til møtene. Vi tror det blir kjempebra. Det blir veldig spennende. Og vi må jo også opplyse om konkurransen som vi har i dag, for vi har jo premier som kan vinnes. I dag så er det en bok. I dag så er det en bok. Det er Ronald Gunnarsen med boken Bønn og faste. Våpne som bryter lenker og bånd. Les om bønn og begynn å be. Det er veldig bra. Veldig bra. Og for å vinne den så må du da svare riktig på spørsmålet som er: hvem bedro Samson? Hvem var det som bedro dommeren Samson? Kan du svare, så send svaret ditt til 2210 med navn og adresse og kodord MPD. Og så trekker vi en vinner mot slutten av sendingen. Og da kan du vinne denne boka om bønn og faste. Og vi kan jo også opplyse om at det er muligheter da, for å kjøpe boka i webshoppen vår. Med det sagt så skal vi få en sang av Sarah McMillan, King of My Heart. Sarah McMillan med King of My Heart hørte du her på midt på dagen. Og nå har vi med oss neste gjest, KrF-politiker Truls Olufsen Mehus. Velkommen skal du være. Ja, tusen takk for det. Hei, hei. Hei, hei, ja. Og på søndag, Truls, så var det premiere på teaterstykket Evangeliet etter Jesus, himmelens dronning, hvor Jesus da blir fremstilt som transperson. Og etter at noen lokale kristne kvinner da gikk til biskoppen og uttrykte sin bekymring rundt dette stykket, så har det også kommet fram masse ulike meninger rundt denne forestillingen, som da skal vises på forskjellige kirker rundt omkring. Hva er dine tanker rundt dette? Jo, jeg sitter jo med to tanker om det her som jeg deler mest av, og det er jo, den ene delen er at hvis man ikke blir engasjert av dette her, at man skal ha en trans-Jesus inn i kirkerommet som er presentert av sjefsaktivist og ansvarlig for flere hundre, om ikke tusentals, med barn og ungdom som har blitt satt på eksperimentell medisinsk behandling i ideologiens navn om at man kan skifte kjønn. Hvis man ikke blir litt grann engasjert av det, da tror jeg lunkenheten er stor hos veldig mange. Så jeg ser jo på at dette her kan jo gjøre at flere kanskje blir litt mer, kjenner at man blir litt mer brennende og engasjerer seg mer i menigheten sin og i kirka si, og også da med ønsker å ha litt mer å si. Det er jo det ene som jeg tror kan være positivt med at man, ved at man slipper man inn dette her i kirka, så kan engasjementet til lunkne øke. Mens de som er allerede brennende, de vil jo oppleve dette som veldig tungt. Hvordan har det kommet så langt? Men nå er det rett og slett lenge siden det har gått for langt i samfunnet som sådan. Og så har vi kirkeledere som ikke tar sitt ansvar, og som ikke våger å egentlig fortelle den bibelske sannhet i disse spørsmålene om kjønn, blant annet. Ja. Så det er jo en inngang da, jeg kan si på det. Ja. Hva tror du er årsaken til at det er uenighet faktisk om dette stykket blant også kristne som da vil stille seg bak det? Det er jo, biskopen har jo ønsket dem lykke til med forestillingen. Hva tror du årsaken er til at det er så stor uenighet? Jo, det er jo, vi er jo lært opp i Norge til at den fremste dyd en nordmann kan ha, det er jo å være mer åpen. Så at jeg tror den åpenhetstankegangen og dette mangfoldstankegangen, at mer mangfold, det kan bare bli bedre med mer mangfold. Det er det vi lærer oss, og sammen med dette at vi skal være åpen hele tiden, så åpner vi opp for hva som helst. Og jeg tror at veldig mange, sånn som biskoper, gjerne vil være litt populære. De er jo
godt betalte stillinger og skal liksom mene mye om mangt, og hvis de da mener det politiske korrekte, så slipper de vanskelige spørsmål fra media og slipper masse, hva skal jeg si, mørkemannstempel. Men det mener jeg er ganske feikt, fordi at det står ganske tydelig i Bibelen at til mann og kvinne skapte han dem, og han skapte dem i sitt bilde. Det vil si at alle er født i rett kropp, alle er født i rett kropp, og det er kun to kjønn, og det går ikke an å skifte kjønn. Mm. Dette er tydelig i Bibelen, dette er tydelig i medisin og vitenskapen, og dette er tydelig i biologien. Men altså, kirkelederne våre tør ikke å ta i denne kampen, fordi at de er redd for sanksjoner, sosiale sanksjoner. De er redd for å bli kansellert, og sannsynligvis redd for jobben sin, tenker jeg. Mm. Tenker du at det at Jesus blir fremstilt på denne måten, at han utgir seg for noe han ikke er, vil du kalle det blasfemi? Det jeg har sagt er at det opplegget vi ser, det teaterstykket, det er religiøst, men det er bare ikke kristent. Og det er fordi at det som bygger på skjev teori, som jeg sier, det er blitt til skjev teologi. At det er en ny tro om at man faktisk kan være født i feil kropp. Og derfor blir det sånn, kanskje til og med Jesus var trans. Det var jo ingen som spurte han om hvilket kjønn han følte seg som. Så det er den postmodernistiske og skjev teori tankegangen som åpner for dette her, og det er for dem som tror på det, så er det er et livssyn, vil jeg si. Så det er religiøst, men det er ikke kristen, så derfor har det ikke noe i kirka å gjøre. Nei, ikke sant. Og når vi prater på blasfemi og den siden der, så var det jo en gang i tiden, ikke så lenge siden, at blasfemiparagrafen ble fjernet. Hva tenker du rundt det? Skulle det vært livet? Ja, vi har jo fått en ny blasfemiparagraf allerede nå med hatefulle ytringer, straffelovens paragraf 185 og 86. Nå er det jo ikke lenger lov å krenke basert på kjønnsidentitet og seksuell orientering. Og de to begrepene er i stadig endring, så du vet ikke lenger hva den loven omfatter. Og med lovforslaget som ligger til grunn nå, med at man skal forby konverteringsterapi, så står det også der at man har til hensikt å tilsidesette religionsfrihet. Det er første gang vi ser et lovforslag som det. Og det er jo fordi at den nye livssynet skal inn, denne statsreligionen som bygger på skjev teori. Så at det er allerede en blasfemilov som er igangsatt, som betyr det at du har ikke lov å si imot det skjeve, du har ikke lov å kritisere det skjeve. I denne nye lovendringen så står det at man har lov til å hjelpe noen fra å være hetero til å bli homo, men du har ikke lov å hjelpe noen fra homo til hetero. Det er konverteringsterapi, og det skal bli straffbart som uaktsomt drap. Så ja, vi har avviklet det som handlet om blasfemi knyttet til kristendom, men nå er det innført en annen som handler om blasfemi overfor skjev teori. Ja, tenk det. Det har bare tatt en annen form, og nå er det menneske det gjelder, og ikke Gud, altså. Der kan man se hvordan samfunnet virkelig har endret seg i løpet av kort tid, også her i Norge, Truls. Det er veldig spennende å høre og følge deg i politikken, og at du er modig og står opp i viktige spørsmål som gjelder oss. Takk for det. Tusen takk for at du ble med midt på dagen, og jeg vet at vi også får se litt mer av deg her på Visjon Norge i kveld, så da får vi ses da. Ha det bra. Ha det, ha det. Da skal vi få litt musikk av Philadelphia Lovsang med mer av deg. Vær så god. Det var lovsang fra Philadelphia, Kristiansand, og det var jo nydelig å høre litt lovsang på Kristiansands dialekt. Man kan prise Gud der også. Og nå har vi fått enda en sørlending inne her på nettet. Geir Wilhelmsen, velkommen inn i studio igjen. Hei, hei. Takk for det. Du har virkelig satt etter rette med kaffekopp på... kan du programmet tett på? Jo, nei, da henger kaffen på. Tett på kommer rett etterpå. Dette er midt på dagen, men det er jo midt på dagen, så det er en fin lunsj. Ja. Du er pastor i Froland Misjonskirke, stemmer ikke det? Jo, det stemmer.
Ja, det visste jeg egentlig da, men det var litt for å få praten i gang. Hvor lenge har du vært der? Kjære min hatt. Jeg kom relativt raskt til Ansgar-skolen. Det er jo snart 20, det er 20 år siden. Wow. Det har vært litt svar og til da, men jeg har vært litt sånn i forskjellige stillinger og ungdomspastor og litt forskjellig, litt misjon. Jeg jobbet litt andre steder noen korte perioder, men jeg kommer alltid tilbake. Det er ikke det snodige, altså. Jeg har jo mye evangelisten i meg, så det har litt sånn utferdstrang. Jeg vet ikke det det heter. Du er en blanding av past. Altså. Så mitt hjerte, det er liksom uløselig knyttet til menigheten her i Kroner. Pastor og evangelist, det er sånn god blanding av deg. Ja, det håper jeg og tror. Det håper jeg og tror. Og så vet du, jeg vet du liker lovsang og bønn og alt det som hører med til et levende trosliv. Ja. Dere er engasjert i Pakistan av alle land. Fortell litt om det. Jeg vet ikke om det har vært lenge eller kort, eller om det er liksom to ukers greie, eller, men du er i hvert fall brenner for misjon da. Ja, jeg gjør det. Jeg har alltid hatt hjerte for misjon. Så er det jo alltid litt vanskelig å vite hvordan ser det ut, og det er jo mange typer misjon og mange måter å drive på. Men jeg reiste med Richard Lundgren første gang i 2005 til Pakistan, og ble nok ganske overveldet, altså, at det var, av hva jeg fikk se og hva jeg fikk være med på. Og se masse mennesker komme til tro. Masse mirakler og helbredelser. Fantastisk. Det gjorde noe med meg den første turen der, og har reiste mange år etter det til Pakistan en del år, og så India, Kambodsja har vært i, og så har det vært litt i Østblokkland noen kortere turer etter det. Men mitt hjerte ligger i Asia, altså, og i hovedsak blant muslimer. Det er bare sånn det. Driver dere kampanjer, eller er det ønsker dere å sende dere misjonærer, eller er det lokale dere samarbeider med, eller hvordan har det fortont seg frem til nå? Jeg vet ikke hvor fast dere har det da. Nei, kampanjer har vært vanskelig nå da, i koronatiden, så da har vi hatt en del sånne digitale løsninger. Det er jo ufattelig, det funker det jo altså. Du er på en stor skjerm der nede, og de har rigget som om du var der. Og vi preker, og vi ber, men vi inviterer til frelse, og folk tar imot, og vi ber for syke, og folk blir helbredet, så det er ikke helt som opplevelsen sånn personlig som å være der, selvfølgelig. Men Guds ord er jo ikke bunnet av tid og sted, jeg på å si. Så det virker, altså. Men jeg håper jo å komme ned, kanskje i løpet av dette året en gang. Nå er det jo, skulle det være greit å kunne reise igjen. Men jeg for min del har drevet litt sånn egen ministry en del år, og da har det vært i hovedsak kampanjer og menighetsplantning knyttet opp til selvfølgelig lokal nettverk der nede, som er der og driver menigheter og innsetter pastorer og trener opp husledere. Så det er et ganske stort apparat rundt, for hvis det ikke så blir det veldig sånn vilkårlig hvis du bare reiser ned og preker og etterlater alt. Men det er ikke bra. Det har vært et bra opplegg rundt. Nå kommer et sånt spørsmål som jeg ikke har advart deg mot på forhånd. Så nå må du legge... Har jeg fått en spørsmål på forhånd? Ja, ish. Ish. En retning har du fått. Selv så sitter jeg med et mirakel i hodet mitt som når jeg tenker på mirakel, som er så konkret at jeg tenker, wow. Med noen kjent som jeg kjenner godt selv da. Har du en story som på veldig kort, som på en måte der var det var veldig tydelig? Jeg sa vel noe sist, jeg har opplevd mange mirakler, mest på misjon altså, men også her hjemme. Kona fant en klump med lymfene en dag, det ble jo litt bekymret for, det sa jeg sist, og da samme dag som hun skulle ha full røntgen, eller gjennom den maskinen, hva heter den? MR. Ja, et eller annet. Ja, riktig. Så da var den borte vekk. Var der dagen før, kvelden før. Var på møte her. Jeg vet ikke når det skjedde, men legen sa vi ser det har vært noe her, men det er ikke det nå. Har jeg i menigheten som egentlig mer eller mindre hadde fått sin dødsdom fra legen for kreft. Hun kom altså, det er mange år siden nå, hun kom daglig ned på kontoret, altså i lange tider. Vi var hver dag altså. Hun ble
overlevde og ble helt frisk. Og de fant aldri igjen den der hovedverten, holdt jeg på å si. Fant de aldri igjen. Så det er jo sånne ting jeg har slått ut helbrede noen ganger. Men jeg har jo sett ufattelige helbredelser i Asia, altså. Da snakker vi om blinde og døve og lamme. Det gjør jo uslettelig inntrykk. Kort, jeg hadde en kompis, han var sammen med en elektriker, ble sendt til Afrika. Jeg skulle være med å hjelpe og støtte team, og han sa, jeg vil ikke bli for syke. Han sa det tydelig. Og så ble det sånn at han som drev og ble for syke, han ble syk. Så han måtte plutselig steppe inn midt i køen, for han ble helt elendig, han andre, helt slått ut. Og da sto det en mann der uten pupiller i øynene. Og barnantallet, han elektrikeren, var også med. De var ganske små da, de var sånn, ja, kanskje 8-10 år. Og de liksom tenkte, pappa skal be for noen, de hadde aldri sett det for seg. Og så barn, og så de, alle hele familien bare så at, brups, der kom pupiller på plass. Ja. Og han var i sjokk. Men Gud kan, hvis de er bare Gud åpne. Ja. Og gjør. Så det er... Jeg har tro for mer av Guds kraft og Guds mirakel også i Norge og Vesten. Det skjer innimellom, men jeg tror det ikke er mer, men det er en annen sak. Jeg skal ta et lite annet, noe som jeg skal koble på med noe jeg skal snakke om etterpå. Jeg skal snakke litt om jobbsbok litt senere i her, og det er jo lidelse, den litt underfølgelige greia. Ja. Jeg nevnte det så vidt. For det. Det med nødhjelp og hjelpe fattige og enker, for de står det igjen, det er en ren og uklanderlig gudstjeneste framfor vår Herre. Ja. Og dess, ifølge i alle fall profane forskere, så står vi framfor en matkrise av historiske proporsjoner. Noen mener at et nøkternt antall i løpet av de neste 10-12 årene eller 15 årene er 1 milliard døde mennesker. I sult, det er som man kan ikke tenke seg. Gi en kort oppmuntring til å engasjere seg både i misjon, men også det med å hjelpe fattige. Det med å være konkret på, og binde seg til noe konkret og langsiktig. Det må gå hånd i hånd, altså. Det er helt sikkert. Evangeliet, altså kallet vårt er jo i hovedsak selvfølgelig at mennesket trenger å bli frelst. Det er det ingen tvil om, for det er klart vi er kalt til å hjelpe mennesker, ta ansvar der, og vi kan hjelpe mennesker på en måte i en liten fase her på jorda, men det er klart evigheten er jo det avgjørende. Amen. Der vi skal i evig tid, men ved siden av det er klart at Bibelen er helt overtydelig, altså. På dette å ta ansvar for, ja, du sa det jo, dette er deres åndelige gudstjeneste, å hjelpe enkle og farløse, står det vel. Så det er ikke enten eller her, det må gå hånd i hånd. Forkynnelse og menneskes nød, det å ta ansvar. Så når vi snakker om Pakistan, nå har menigheten på en måte, nå har vi gått inn og gjort det til menighetens nye satsningsområde innenfor misjon. Jeg elsker jo kampanjer og alle de tingene der. Vi har jo hjerte for mennesker og nødlidende også. Så det vi har gjort der er jo langt mer lokalt og mye mer praktisk. Alt begynner jo i det ringe, holdt jeg på å si, i det små. Så da har vi knyttet oss opp til kontakter via Norge, som står i det her og driver med det her. Og der nede, til lokalmenighet på en viss plass. For at det skal være et startpunkt for utbredelse, både evangeliet, men også humanitært arbeid. Så vi har gjort litt sånn innimellom, sendt ned gaver og sendt ned julemat for et par uker til 100 familier. Litt sånne ting. Hjulper de ut med praktiske ting i forhold til det de mangler på kirka. Og støtter pastor der nede som driver aktiv evangelisering. Jeg ser det vokser. Jeg får stadig bilder tilbake, og nå sist var det masse dåp, holdt jeg på å si, ute i det fri. Du, dette har jeg veldig sansen for jeg tror vi mennesker fungerer sånn at når vi gir noe lillefingeren, så kommer det automatisk, eller ofte i alle fall, skal ikke garantere, men da blir det fornyer og booster engasjementet når man er konkret, og når man gir noe litt grann. Det er sånn med dumme ting, og det er sånn med gode ting også. Så
Og så står det til og med at den som er tro det lille ved Gud setter over mer. Altså man har også Guds velsignelse på å begynne noe i alle fall. Gjør noe, engasjer deg, gi deg hen til noe. Vær spesifikk og vær målrettet i det vi gjør. Og jeg tror oppriktig at det som kommer under den bølgen av forferdelig bølge av fattigdom, vi kristne, vi må reise oss opp. Vi må ikke drømme om en ny bil, altså. Det er greit med en ny bil, men det er ikke hoveddrømmen vår, og det er ikke det som vi har skapt det heller. Vi går glipp av så mye når vi ikke engasjerer oss. Den maktesløsheten kan jo fort komme inn, vet du, for det er jo så store tall, så store summer, og man kan føle seg så hjelpeløs. Men det er klart at det handler med kall, og det handler med ansvar å gjøre. Jeg kan ikke redde en hel verden, men jeg kan redde noen, og hvis mange nok tenker sånn, så må det etter hvert, faktisk. Det gjør det. Det gjør det. Tenke, det er de store organisasjonene, det er liksom FN og Røde Kors og så videre, det er jo de som sitter på de store pengene, og hva hjelper våre skarve 100.000, 200.000 kanskje i løpet av et år, eller. Men det gjør det, altså. Det både vitner og det hjelper, og det skaper jo relasjoner som kan åpne dører for evangeliet på forrige måter. Vi er glad for de store, hva de gjør, og det er supert, men den personlige kjærligheten å engasjere seg, den er kjempebra. Den er viktig. Geir, jeg fikk en liten prat med deg, og det var veldig bra. Da vet jeg, nå vet dere, har en glimrende internetside. Jeg vet dere har møter på søndag klokka 5. Stod det her i alle fall. Og det er i Froland Misjonskirke, så der er jo alle hjertelig velkommen, vil jeg tro. Så, Skogskommunen. Og rundt månedsskiftet så kommer også en god bønnebamse, som jeg kaller han. Det er Håkon Fagervik. Så det ble herlig. Jeg gleder meg til å kanskje komme innom hvis det har tid den dagen, for det han har jeg veldig lyst til å høre. Geir, tusen takk, og lykke til med arbeidet i Pakistan og i Froland. Det er jo like viktig begge deler. Thank you. Takk skal du ha. Ha en fin dag. I like måte. Så bra. Da går vi rett over på musikk, og vi tar vel da Awaken Music med sangen King of Glory. King of Glory med Awaken Music, var det, Jon Åge? Det var det. Yes. Og det var det nydelige sanger. Det er nydelige sanger, vet du. Nå har vi lyst til å minne først om konkurransen. Jeg håper du deltar. Det er en del som har sendt inn. Mm-hmm. Veldig bra. Spørsmålet er følgende. Hvem bedro Samson? Hvem bedro Samson? Da kan du vinne den premien der. Det er en bønn og faste av Ronald Gunnarsen. Og hvis du tror du vet svaret på det spørsmålet, så sender du det inn til 2210 med kodord MPD, mellomrom, ditt navn, din adresse, og så svaret. Det er muligheter for premier her, altså. Muligheter for premier. Og vi trekker nå om en ish halvtime, snøy halvtime, 25 minutter. Ikke lenge før. Ikke lenge før. Så send inn, og vær med i trekningen. Det er så fort gjort å si Samsung i stedet for Samsung, er det ikke det? Sa jeg Samsung? Nei. Nei, for min egen. Nei, jeg bare tenker det hver gang jeg skal si Samsung, ikke at det er så ofte, men så kan jeg si Samsung i stedet. Det kunne jo vært at det hadde kommet med på sånn julekavalkaden. Ja, ja. Det var jo noe som sa Samsung. Bloopers. Ja, bloopers. Ja. Men vi har jo et bibelvers som vi vil dele med lytterne og seerne i dag også. Det har vi. Kan ikke du lese den? Ja. Vi leser ifra Salmenes bok, og kapittel 34 og fra vers 19 så står det noe fint. Der står det: Herren er nær hos dem som har et nedbrutt hjerte, og han frelser dem som har en knust ånd. Mye vondt må den rettskaffende lide, men Herren frir ham ut av alt, Jon Åge. Amen. Amen. Fine vers. Amen. Amen. Det er godt å vite at om det er gode dager eller dårlige dager, så er Herren med, og han frir deg ut. Og vi skal si litt om det etterpå også. Det skal vi. Om jobb. Snakk om å ha en dårlig dag. Det kan du si. Dårlig år. Han står som år. Historiens beste eksempel på det vi alle opplever. Det er av og til det er lidelser. Så det blir spennende å høre om, Jon Åge. Ja, det ble ikke noen utlegning av jobb, altså. Må ikke ta for høy. Men vi skal ha noen få enkle tanker om den. Du, jeg tror vi skal ha en sang. Ja, nå skal vi høre Ben Fuller med Who I Am. Det var en nydelig sang.
Jeg holdt nesten på å danse her inne, for det var bare godt, godt å høre. Og så skal jeg si litt grann om, kort, det her er jo ikke noe utlegging, men jeg har lyst til å si litt grann om jobbsbok, som har blitt litt godt for meg. Ganske kort. Det er jo, det regnes jo som noe av den eldste. Nå står du her og vi kan prate litt grann, så han har fått litt grann respons av Hanna her. Det er fint. Ja. Så når hun smiler seg, ja, da er det bra. Det er thumbs up. Du, Jobbs bok er jo kjent for å være, det er på en måte lidelsens bok. Den regnes som en av Bibelens eldste. Man vet ikke når den ble til, men antageligvis før det aller meste av bøker. For vi som er konservative, så vil vi tro at kanskje første Mosebok er skrevet litt tidligere, men ellers hører det til blant de eldste i litteraturen fra Bibelen. Den har 42 kapitler, og har egentlig en litt sånn underlig, eller veldig strukturert inndeling, med at den går etter innledninger, hvor Jobb får masse plager, og alle rundt han dør, og bortsett fra kona er det vel, så mister han alt. Og så kommer det en runde med noen av hans venner, som på en måte går en 10 runder, hvor de anklager han for forskjellige sider. Dette er løsningen, dette er greia, dette er det som skjer, og du må gjøre sånn, og så skal Gud hjelpe deg igjen, og så bla bla bla. Og ingenting skjer med Jobb. Han forblir i lidelsen. Man regner med at det er en lidelse på rundt 9 måneder, kanskje et år. Og han mister alt. Til slutt så er han bare syk og full av blemmer, full av lidelser og så videre. Og for vi som ser i utenfra, så ser vi at Bibelen indikerer at det var på en måte litt uforståelig, men det var noe mellom djevelen og Gud. Noe, nesten det samme som djevelen sa til Jesus angående Peter, er at nei, Jesus sa, Satan har krevd å sikte dere som vet det. Og det er jo litt sånn underlig greie når vi forstår, hvordan kan han kreve det og sånn? Så det er en del ting som vi ikke forstår. Og Jobb her i boken, han vet jo ikke hva som foregår rundt han i himmelrommet eller noen ting. Han bare ser det som skjer i livet sitt, at alt går ad undas, alt går vekk. Han mister barna, han mister alt han eier. Kona er vel den eneste som sitter igjen, men hun virker som har lyst til å gå. Og sier, hvis ikke du forbanner Gud og anklager Gud, så går jeg. Det er nesten i den leia. Men Jobb, og det, nå skal vi inn på et par ting som jeg ville vektlegge. Før alt dette skjedde, så hadde han et godt liv, men vi ser at han hadde et eget liv med Gud. Han bar for sine barn. Han visste at Gud fantes. Det var ikke alt han skjønte om Gud, selvfølgelig som oss. Men han hadde et eget bønneliv med Gud. Det virker som han ba regelmessig. Og det står at han levde et godt og rettferdig liv. Og faktisk Gud fant han som en rettferdig mann. Han var ren i Guds øyne. Og likevel fikk han dette som livet av og til bare slenger seg på oss. Og ting som han har gått gjennom selv, så skjønner han, hvor er Gud nå hen? Av og til er det en åndelig greie. Faktisk er det av og til, så er det djevelen som står bak, faktisk. Og av og til er det bare en del av livets tragiske greie som er en del av lidelse da. Men videre, det at han hadde et eget liv med Gud, det at han, det var ikke bare en død tro som Jobb hadde, men han var virksom i sin tro. Han ba, han øste ut sitt hjerte for Herren, og han visste at uansett hva som skjer i mitt liv, så er Gud verdig å tilbe. Gud er verdig å gi all ære, for han er Gud. Litt av den gamle salma, Gud er Gud om alle land og øde, og så videre. Tålmodighet og utholdenhet og lidelse og ydmykhet, det er noe som preger denne boka. På slutten av kapitlene, så rundt kapittel 35, så begynner Gud å åpenbare seg for Jobb. Og da ser vi i kapittel 42 at Jobb sier, nå skjønner jeg hvem du er. Nå forstår jeg, ydmyk meg, jeg har ikke skjønt deg, jeg har ikke kjent deg dypt nok, Gud, jeg har ikke kjent deg godt nok for å vite spørsmålene på alt det her, og svare på alt det her. Og da sier Jobb noe som rørte meg veldig i gang, for jeg har tenkt på, hva er ydmykhet for noe? Hva vil de si å være ydmyk? For det står jo at den ydmyke, den finner nåde hos Gud. Og sånn er det for alle, det er ikke forskjell på liksom kristen i 10 år, eller 2 dager, eller 40 år, men den ydmyke, den finner alltid nåde hos Gud. Og det står at Jobb ydmyker seg, og så står det en ting som var på en måte essensen i det at han ydmyker seg. Han
Jobb sier til Gud, «Jeg vil spørre deg, og du skal lære meg. Jeg vil spørre deg, og du skal lære meg.» Og litt var det faktisk vi hørte på den sangen før der også. Når Gud sier noe om oss, så er det ydmykt å ta imot det. Jakobsbrev sier det følgende, og han refererer til Jobbs bok to ganger. Jakobsbrev sier følgende, «Ta ydmykt imot det ord som har makt til å frelse deres sjel.» Vi vet at ordet har makt til å gjøre mer når vi leser ordspråkene. Det er ordet som gir legedom, det er ordet som gir råd, altså ordet fra skriften. Og det er ydmykhet. Ydmykhet er ikke å si at «Å, jeg kan ingenting, alt er bare, jeg er ingenting, jeg er en makk omtrent.» Nei, nei, nei. Ydmykhet er å si «Ok, Jesus, det står at du har tatt bort min synd. Ja, men da velger jeg tro det, jeg velger å ta det til i mitt hjerte. Det står at du vil lede min vei. Jeg skjønner kanskje ikke alltid alt, men jeg vil tro det. Jeg vil velge det. Jeg vil velge å gjøre det. Når det står at jeg skal be og få, og ikke gi opp, den skal få. Ok, men da legger jeg det framfor deg i bønn igjen. Og vi kan ha alle de kampene. Noen ganger kan det gå noen år. Noen ganger kan det gå i to dager, eller i et sekund. Det er ikke opp til oss, men vi må ta ydmykt imot ordet. Og da, vet du hva, da åpner himmelen seg. Og de ordene vi har fått fra skriften, de er fantastiske. Og det tror jeg at vi får godt inn i vårt hjerte, at ydmykhet, det er å høre Guds ord, ta det til oss og gjøre etter det. Og når Gud sier noe som er, ja, men jeg kan vel ikke oppleve at du gjør noe sånt mektig noe gjennom meg, så er ikke vi der og skal si, nei Gud, jeg tror ikke det. Men da skal vi si som Maria, Herrens tjenerinne, la deg skje som du har talt. Det var vel noe i den duoen, sa Maria når hun fikk beskjed fra engelen at hun skal bli far til Messias. Mor til Messias. Definisjonen av ydmykhet tror jeg kommer veldig godt fram her i kapittel 42. Jeg vil spørre deg, og du skal lære meg. Det er det vi kan si til Gud. For sånn er det. Han skal lære oss den vei vi skal vandre. Han skal lære oss å kjenne han. Og da vil vi oppleve lidelser. Vi vil oppleve ting som vi må være tålmodige med, og virkelig ha utholdenhet. Men så står det, som Jakobsbrev sier, at vi skal være tålmodige og ha utholdenhet, og så ser vi hvordan utgangen blir for den som tror på Herren. Og det er Jakobsbrev tydelig på. Herren hjelper den som venter på han. Fantastisk. Da har jeg sagt nok i dag, tror jeg. Det var veldig spennende. Jeg har fått prate mitt, men det er en kjempefin bok. Ja. Og den handler om noe som alle opplever i livet, og det er lidelser. Ja. Alle gjør det. Det er bare sånn det er, troende eller ikke troende, men vi setter vår lit til Gud og sier, Herre, din vei, mitt liv og min tid er i din hånd. Amen. Uansett hva som skjer, og det er godt å vite. Det er så godt å vite. Nei, veldig fint å høre på deg, Jon Åge. Veldig spennende, for det er jo en bok som kan være vanskelig for mange å forstå, men det er mange nøkler og gull å finne også i der. Og så er det allmennmenneskelig. Mm. Alle opplever lidelser. Ja, og spørsmål som vi ikke forstår, og hvor er Gud da? Ja. Alle vil oppleve det. Så det er så sant. Yes, men over fra det ene til det andre, vi skal jo trekke en vinner snart. Det skal vi. Ja. Og konkurransen er jo stående en liten stund til, så du har mulighet til å melde deg på og svare på spørsmålet. Som lyder som følger, hvem var det som bedro Samson? Kan du svare, så send det til 2210 med ditt navn og adresse og kodord MPD, og da kan du vinne den boka som Jon Åge har her i sin hånd. Det går jo som hånd i hanske, ja, med Jobbs bok. Det er Bønn og faste, yes. Ronald Gunnarsen. Så da er det bare å bli med i konkurransen. Vi trekker det om en liten stund etter vi har fått høre Philip Nygaards historie i programmet Dette glemmer jeg aldri. Dette. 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 Dette glemmer jeg aldri. Den dagen Jesus møtte meg, den glemmer jeg aldri. Det var sommer i 2016, så hadde jeg akkurat fått billappen. Var veldig glad for at jeg kunne på en måte kjøre hvor jeg ville og sånne ting. Og så hadde jeg en sånn fast rutine da, hvor jeg pleide, når jeg var på vei til jobb eller når jeg satt i bilen og sånn, så pleide jeg å høre på lovsang på radioen.
Og så pleide jeg å be da, til Gud om dagen, og om morgendagen og om dagene før. Da. Og så husker jeg at mens jeg satt i bilen og på en måte ba til Gud, så kjente jeg at det kom en sånn atmosfære ned i bilen. Og når jeg var liten, så var det sånn at jeg grein veldig ofte og veldig mye. Og så kom jeg til en overgangsperiode til ungdomsskolen, der jeg på en måte sluttet å grine. Og så var akkurat det her med å drive og grine og sånn, det hadde suttet veldig langt inne for meg egentlig mange, mange år da. Så jeg var litt sånn hardbeis på akkurat det. Så kom det et sånt helt vanvittig nærvær inn i den bilen, og så skjønte ikke jeg helt hva som skjedde for noe, for jeg merket at jeg ble helt blaut i øynene. Jeg merket at jeg fikk helt gåsehud, og jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare det, men det var sånn helt sånn elektrisk, statisk atmosfære inne i bilen. Og jeg følte at jeg bare var helt dekket i en sånn type olje, eller det var nesten flytende kjærlighet, da, hvis jeg kan si det sånn. Da. Det var nesten sånn at jeg kunne liksom ta på det. Og det endte opp med at jeg måtte stoppe bilen, for jeg grein og grein og grein og grein og grein. Jeg klarte ikke å stoppe. Jeg var helt opprørt inni meg. Men jeg var ikke lei meg, men jeg var bare så ekstremt glad da. Og så husker jeg måtte stoppe bilen, og jeg kjørte liksom inn til siden, og jeg tenkte bare, hva i all verden, hva er dette her for noe liksom? Og tårene bare rant og rant og rant og rant. Det var akkurat som det satt liksom masse, masse engler i bilen, og sånne ting, og så ser jeg på klokka mi, og så ser jeg at jeg nærmer meg og begynner å bli for sent på jobb. Og da jobbet jeg i dyreparken i Kristiansand. Og så husker jeg at jeg måtte jo bare begynne å kjøre igjen, for jeg holdt på å bli for sent til jobb da. Og da jeg klarte ikke å stoppe og grine liksom. Det var bare det satt så i meg akkurat det der. Og jeg fortsetter å kjøre og fortsetter å grine og sånne ting. Klarte nesten ikke å se veien når jeg på en måte kjørte. Og så stoppet jeg innom der på parkeringsplassen ut forbi dyreparken. Og jeg tenkte bare, nå må jeg ta meg sammen, liksom, for nå skal jeg inn på jobb. Og jeg klarte ikke det. Det var helt... det var en sånn følelse, en sånn... Jeg bare følte meg at jeg var så elsket, og at jeg var så verdifull for Gud, da. Og når jeg kom inn på jobb og alt sånt der, så var jeg helt rød i øynene, vet du. Og sjefen min lurte liksom på, ja, går det greit med deg? Er du lei deg? Og nei, jeg var absolutt ikke lei meg, liksom. Jeg kunne ikke helt forklare hva som hadde skjedd da, liksom. Og sånne ting. Og det er en opplevelse som jeg har hatt med Gud, som jeg aldri har hatt, hverken før eller siden da. Og det glemmer jeg aldri. Det er godt å høre stories som man aldri glemmer, som bare sitter støkk der, fordi det var så spesielt. Absolutt. Ingen kan ta ifra deg det personlige vitnesbyrdet. Åh, det er nydelig. Det er nydelig. Sterke saker. Nå, litt mer jordnært. Vi skal trekke en vinner. Det skal vi, og vi har jo hatt en konkurranse for deg som har fulgt med i programmet, og for deg som ikke har vært med før nå, så var spørsmålet, hvem bedro Samson? Og svar jo noe, det regner jeg med at du har fått der. Ja, etter 6 års studie på teologien så har jeg kommet frem til det. Ja. Det var filisterkvinnen Dalila. Det var det. Og Dalila, hun tok rett og slett mange runder før hun fikk det til. Jeg tror, altså kjærligheten gjør blind, står det. Ja. Så Samson må ha likt henne veldig godt, for at han ikke skjønte at hun var på vei til å lure han. Ja. Det er nesten utrolig. Det var mange runder. Han hadde jo døftet på seg, kunne ikke klippe håret sitt, for da mistet han kraften. Ja. Og var det 3-4 runder de gikk før, og hun gjorde forskjellige ting, og han tullet med henne. Ja, han ville vite hvor lå hans styrke. Ja. Og da når hun kløpte håret på han, så ble han jammen meg. Da forsvant styrken også. Så det er ikke sikkert han så ut som He-Man, egentlig. Er ikke sikkert. Det kan godt være han så ganske vanlig ut, for han var jo veldig sterk. Men du, vi har funnet en vinner. Ja. Fra Skiptvet, og vinneren det er... Helge. Helge, ja. Helge. Jeg tror vi bare sier fornavnet. Helge fra Skiptvet. Gratulerer. Grattis. Jeg håper du leser den. Gjør den. Leser det en gang til og gjør det enda mer, og så gir den videre til noen andre. Det er bra, vet du. Da skal vi gi beskjed til de som sender ut premier om at Helge fra Skiptvet har vunnet.
Gratulerer, gratulerer. For deg som ikke var så heldig, så er det konkurranse også i morgen, eller så er det muligheter å kjøpe denne boka og diverse andre ting på webshoppen. Nå skal vi få Tori Kelly med Never Alone før vi takker for oss her. Never Alone med Tori Kelly var dagens siste sang her i Norge fra oss her på midt på dagen. Det var det. Og jeg må bare si, jeg går rett på sak før vi oppsummerer alle sammen. Det er din siste sending her, Hanna. Det er det. Nå er det slutt for min del på midt på dagen, men det har jo vært veldig moro å være med da. Du, vi er så takknemlige for å ha vært her. Vi er litt lei oss for at du går, så vi kommer sikkert ta en eller annen link til det og spør hvordan det går. Ja, hvor lenge har du jobbet her? Siden november i fjor, så da har det vært stort sett en gang i uka siden da, utenom i sommer. Så det har vært en fin erfaring, altså. Og så fine kollegaer, absolutt. Vi har det ganske moro her på jobb, altså. Det er kjempegøy. Det er nesten bra de ikke filmer sånn, ja. Mens vi hører sang. Altså, det folk ikke ser, det er veldig høyt energinivå. God stemning. Det er det, absolutt. Så tusen takk. Tusen takk for at jeg har fått vært med, da. Det er jeg veldig glad for. Og da, vi sier litt og grann videre hva som skjer også. Det kommer jo rett etterpå nå, så er det tett på. Det er det. Med Ronald Gunnarsen. Det er han som skrev den boka som var premien i dag. Verdt å lytte på. Det er det. Og så er det Studio Direkte i kveld med Arne Pedersen, og han har med seg en rekke fine gjester. Jeg vet at Håkon Fagervik skal være med, Yngvar Pettersen, Svein og Miriam Lindseth og Truls Olufsen med hus skal være med. Så det begynner klokka 8 som vanlig. Og for de som bor i relativt god omegn, så håper vi dere kommer på møter med Amy Kemp på torsdag, fredag, lørdag, søndag. Se på nettet når tid, er det klokka 7, og så er det sendes de klokken 8 på mens selve møtet begynner 7. Ja. Og med de ordene der, så tenker jeg vi begynner å avslutte og skal ha en sånn fin landing av dagens program. Det skal vi, vet du. Og vi er jo tilbake i morgen klokken 12. Det er da fra 12 til 2 som vanlig, og det er live med masse fine gjester. Så følg med programmet. Og med de ordene så sier vi tusen, tusen takk for oss, og ha en riktig, riktig god dag. Takk for oss. Midt på dagen.